Vi på Seisjon stadion i Drøbak, her hvor DFI fotball har kampene sine. Select hovedleverandøren vår på alt av utstyr, klær, baller, kjegler, alt vi bruker. Vi bytta til Select for 6 år siden, og jeg veldig godt fornøyd med det. Så vi samarbeider veldig godt med Select. Her har vi et fotballakademi i regi av DFI. Alle unge har jo Select, og de gjør ikke noe annet enn å fly med disse klærene hvor det står Select på. Så vi er veldig fornøyde. Vi syns de er både bra i kvalitet og bra på service, og derfor bruker vi mye av Select. Nei, vi har jo hatt et kjempegodt samarbeid med Drøbak Frogn i 6 år nå, så vi er på det 6. året nå, og det er hyggelig å komme hit i Drøbak når jeg ser alle ungene løpe rundt på denne flotte gressmatten. Det er vel den største klubben vi har nå på avtale i Select, så det er vi veldig stolte av. For oss så er det avtalen vi har i dag er jo en såkalt trepartsavtale, der det er klubb, leverandør og butikk da. Så butikken her spiller jo en viktig rolle i vår klubbsatsing i Norge da. Butikken er vår support der ute blant forbrukerne da, av vårt klubbtøy da. Vi har hatt en voldsomt fin vekst de siste årene, og vi har vel i dag 120-130 klubbavtaler. Select passer for alle, både breddeidrett og toppidrett.